Bergen. Nå om Nordens mest populære trekkspiller, som er Carl Carlsson Jularbo. Han ble født den 6. juni for 100 år siden, og nå i kveld skal vi få møte en del av de norske tilhengerne hans, og så skal vi også få se og høre Kalle Jularbo selv. Det som för mig har varit roligast så har det ju varit min publik på dansbanorna och så när jag ser att folk trivs. Jag har ju aldrig spelat någon modern musik utan jag har ju konsekvent hållit mig till den kulturella musiken. Det är ett helt annat liv i danserna när jag spelar upp en äkta gammal låt. När de dansar en modern dans, en foxtrot eller någonting sånt där. Tycker jag mera de liknar likbjudare på banan än när de dansar en gammal dans. Då skrattar folk och tjoar och har sig. Det är klart att man är väl lite lokalpatriot. Så när man kommer hem till Dalarna så är det ju i alla fall lite annat tycker jag. För dels är man ju född där själv och man är liksom mera kamrat med alla människor. Förr i tiden då var det ju inga vrålåk som man färdade sig i, utan det var att åka hästskjuts. Jag köpte min första bil 1920. Redan 1910 så kan jag säga att det här autografraseriet hade börjat redan då. Den siste innspillingen som Jularbo gjorde, er det et godt nok inngangskort? Ja, vær så god, ta plass. Her ser jeg at det er en blanding av gamle, kjente durspillslåter med mer nyere låter. Jeg ser jo da at det er en Bolstad-komposisjon med Skjærsommernatten. Den er vel den eneste Jularbo spilte fra Bolstad, eller hva, Kjell? Ja, stemmer. Han spilte ikke en lite norsk melodi, men Bolstad hadde han en av. Og den siste her, Simia Vals, det er jo den siste han spilte inn den 26. september 62, ja. Det er riktig. Dette her er en versjon som gjør at dere to engasjerer dere veldig. Og med hånden på hjertet så kan jeg si selv at jeg har egentlig ikke noe idol, hverken innen musikk- eller filmverden. Og, men hvordan får man det da egentlig, Kjell? Ja, hvordan man får det, det er jo det som er det vanskelige da. Man får det bare. Og i min ungdomstid, da var Jularbo, når man satte på en gammeldansplate, så var det Jularbo som spilte. Og alle snakket om Jularbo. Man visste ikke hvem han var, man bare hørte om dette her. Og når man sa Jularbo, så var det noe voldsomt over det. Og så fikk jeg den store opplevelsen, jeg fikk oppleve Jularbo selv i levende livet. Jeg satt 3 meter fra han, med en konsert i Bergen. Og det er personligheten i Jularbo og musikken hans, som smeltet sammen til en enhet. Det var en stor opplevelse. Ja, jeg er vel litt for ung for å oppleve Jularbo, men
Det var jo slik at jeg begynte å spille trekspill, og man har alltid noen som man synes er bra til å spille, noen spiller bedre enn andre. For meg så er Julabo den person som har tolket gammeldans best av alle. Ja, når ble han født og hvor, Kjell? Ja, han ble født i hjertet av Dalarna, i Grytnes, Folkerna Sokken, som det heter, i nærheten av stasjonsbyen Julabo, 6. juni 1893. Og foreldrene, de var vanlige bygdefolk, kanskje? Faren var såkalt omreisende handelsmann. Kanskje noe vi ville kalle for tater i vår tid, hadde vi også en del slikt. Moren var nok bondejente, og hun hadde også en såkalt uektefødt barn da, for tidlig ekteskap. Min far var jo sokkenspillmann, og han hadde et dragspill som han var mye redd om. Det fikk jeg aldri ta i. Då hade jag ju mamma på min sida och för henne fick jag låna spelet. Så hände det en lördag att det var dans som vanligt och pappa spelade. Och så kommer mamma och säger åt honom, du kan väl låta Kalle få låna spelet. Och du hör att han kan väl inte spela, sa pappa. Ja, men låna honom spelet så får du höra. Och sen den dagen tog han aldrig dragspelet. Välkomna mina damer och herrar till Klockanäs idylliska festplats. Och eftersom vi är i Dalarna så ska vi börja med en av mina äldre kompositioner som jag har kallat för Gammal Dalavals. Og denne Julabo-stilen, Kjell, det er noen som har sagt at han nærmest var som en sånn pølsestappemaskin. Samme hva du puttet inn, så fikk du Julabo ut i andre enden. Ja, heldigvis. Så var det slik. Han hadde en egen evne til å finne og spille melodier som slo an blant publikum. Det var alltid ting som slo an. Og han hadde også et fotografisk øre for musikk, slik at hørte han en melodi, så satt den med en gang. Og når han valgte ut en melodi, så var det slik, han tok vekk litt, la til litt, og så ble det Julabo-stil ut av det. Og når man skal forsøke å definere denne Julabo-stilen nærmere, så har jo enkelte sagt at han skjøv melodien litt foran bassen. Han hadde et veldig særpreget rytmisk tempo. Han spilte valsene for eksempel roligere enn andre. Dette blir jo bare stikkord for Julabo-stilen. Den er vel ganske udefinerbar. Vi kan ta et lite eksempel her på trekspillet. Vi har jo en melodi som heter Brudvals, en melodi som man hører i enhver krok. Alt er jo ikke like nydelig å høre på. For eksempel kan begynne med den nok så ordinære versjonen.
Det var vel kanskje ikke så særlig vakkert, men Julabo da, han ville vel kanskje ha spilt den mer på denne måten her. Ja, denne Julabo-stilen da, Kjell, tror du han hadde utviklet den allerede da han begynte å konkurrere? Nei, det hadde han nok ikke. Vi hører jo godt det i de gamle platene, at han utviklet og modnet denne stilen gjennom alle år. Og det var først på 40-tallet at vi virkelig hadde de små kunstverkene av gamle dansinnspillingene. Når var den første konkurransen han var med? Han begynte allerede i 1909. Og deltok i konkurranse. Da var han Stockholmsmester, og han deltok i 158 mesterskap, og tok hjem 158 titler. Og til slutt så fikk han ikke lov å være med mer, fordi at han ble beskyldt for å være profesjonell, og da fikk han tilbud om å være dommer i stedet. Første plate i 1913, og siste plate i 1962. Som plateartist? Ja, den som visste det, det tror jeg ingen vet. Men det er registrert 1577 innspilte melodier i en nylig utkommet diskografi. Men selv i diskografien så understrekes det at det er mange hull, og man er ikke sikker på i dag hvor mange har spilt. Den platen vi hører i bakgrunnen her, Morten, hva er det? Det er en schottis som heter I Värmland, og den er innspilt i 1914. Og når man lytter på dette her, så er jo det et eksempel på trekspillvirtuosen Carl Julabo. Det sies jo det at han spilte mest mulig enkel musikk, men når man hører på dette her, så må man jo bli imponert, og særlig imponert blir man jo når man tar i betraktning hvilke type spill som ble brukt på den tiden. Det var jo noe likartet det som står i bakgrunnen her. Og man kan ikke unngå å bli imponert, som sagt. Det er jo høyst utrolig at det gikk an å spille sånn, men slik låter det. Når man spiller så mye som han gjorde, Kjell, så må man jo slitte ut en del trekspill. Ja, det har han sikkert gjort. Det påstås at han har slitt ut 50 trekspill. Om det er utslitt slik at ikke det er brukbare med, det er vel ikke riktig, men han fulgte utviklingen fra de enkle spillene og helt frem til de kromatiske. Men han kan jo kanskje ha vært brukt liksom, som et salgstriks for trekspillfabrikanter også? Som med trekspill, som med melodier, så var det stor stas når Julabo ville ta i bruk både trekspill og melodier. Og grunnen til at vi med god samvittighet kan tillate oss å markere Kalle Julabo, til tross for at han er fra den andre siden av kjølen, er vel rett og slett at han var så populær i Norge. Noe, blant annet et eget Julabo Memorial på Valset, er et eksempel på. Thank you.
Ja, du sitter alene her i dag, Jan Arne Berg, men det er kanskje ikke sånn bestandig? Nei, kom at i august, første helg i august, så er det 4000 andre rundt oss. Men hvordan i all verden har dere kommet på å arrangere en julebofestival her i Valset? Ja, det har seg litt tilbakesatt på 50-tallet. En Didrik Bratlin, som var formann og ildsjel i idrettslaget her, trefte en Karl Julebo på Finnskogen. Og fikk en hit til den gamle Valset-Marten. Og Kalle kom, og hele orkestret hans, og var her sammenhengende fra 1953 til 1965. Så døde jo Julebo i 1966, men så tok dere opp igjen tanken om en festival her da? Ja, det var i 1980, etter at det startet opp en del trekspill- og gamlelandsfestivaler ellers i Norden, at en Tor Ola Engen og jeg satt hjemme og filosoferte litt omkring dette med slike festivaler, og hadde lyst til å starte opp at da med å prøve å skape den atmosfæren som var her under den gamle Valset-Marten. Og vi inviterte da en god del orkesterer hit i 1980, og det ble fullt hus og stormende jubel her på festplassen. Her er det bare lov å spille julebo her da? Nei, vi har nok enkelte år anmodet de fleste orkester om å spille minst én julebomelodi, men vi har ikke noe bestemt krav om det. Selvsagt setter vi pris på det, men det er så mange forskjellige grupper som spiller forskjellig musikk da. Så vi satser på rene trekspillorkester og orkester med feler og torader og litt variasjon. Nå skal det bli julebo. Nå blir det hans første komposisjon. Artisten Julebo, han var jo kjent langt utenfor Sveriges og Norges grenser. Selv var jeg i Hongkong på 60-tallet og fant innspillinger av livet i Finnskogene der nede, av forskjellige orkestre. Og i Amerika var han veldig populær. Så populær at i forbindelse med at Benny Goodman skulle inviteres til Sverige like etter krigen, så lokket de med Kalle Julebo for å få Goodman til Norge. Dette hadde med valutamessige forhold å gjøre, men Julebo han valgte da en turné til Norge i sted. Men det er ikke bare dere to som samler på ting som har med Julebo å gjøre. Du har spart på mye rart, Bjarne. Hva er dette her for noe? Det er signaturen til Eberhard Julebo, sønn til Kalle Julebo da. Men du har vel ikke nøyd deg med hans signatur, da? Nei, jeg har faktisk signaturen til Kalle også. Jeg fikk oppe på Dovre Samfunnshus. Her står det her, svart på hvitt. Dovre Samfunnshus, lørdag 20. februar 1965.
Ja, det er riktig. Da var jeg der oppe og fikk tatt opp faktisk konserten som jeg har på... På båndet her? På båndet her, ja. Samtidig som jeg fikk signaturen da. Og her har jeg faktisk tatt vare på blyanten. Det får vi lov å skrive med den, ja, da? Nei, den er helt fredag, så den kan du ikke skrive med. Jeg får lov å holde inn? Ja, det får du lov til, da. Så vidt, ja. Det blir nesten som disse popjentene som ikke vasker hendene sine på en hel uke, da, når de har hilst på idolet sitt. Ja, det kan nesten si det slik. Han var jo veldig mye i Norge, Julabo, og du har vel egentlig spesialisert deg litt på turnéene hans? Ja, jeg har jo på en måte gjort det, da. Og samlet på de plassene som han har vært rundt om. Da var han jo helt fra Hammerfest i nord, da, til Kristiansand i sør. Trysil i øst og Bergen i vest. Hvilke år var det som han spesielt var her som gjorde ekstra stort inntrykk, tror du? Jeg tror nok det var midt i 50-årene da, og spesielt i 1955 da han var sammen med Brandelius. Da var det nok stor lykke. Er det sant at folk var ute i 14 kuldegrader i timevis for å få billetter? Ja, det er nok faktisk det, for oppe på Røros der sto de ute omtrent halve natta. For å få billett. På Jordal Amfi så var det vel bortimot 12 000 stykker som en samlet inn der da. Ellers i landet? I Trondheim i studentersamfunnet der så fylte den jo samfunnet flere ganger. Og der var det vel en 800 sitteplasser. Så etterpå der da så tok den en sånn tur ned over Mørekysten og helt ned til Molde. Men i Trondheim så solgte de billetter i samfunnet fortsatt, så han måtte tilbake dit igjen og holde konsert. Han var ganske stilig i klærne, den godeste Julabo, Bjarne. Ja, da, han opptatte med fine dresser og mye stas, helt sikkert. Og den dressen som han har på seg der, da, det var vel den han opptatte med i 1957. Det er precis den som han hadde på seg.
Det sier som Kalle Julabo at hvis det kom et kvinneskjørt i nærheten, så dunket hjertet hans i 7/8 takt, Kjell. Ja, det sies så. Jeg tror det dunket også på hos de som hadde kjørt på seg. For han var utrolig populær og en stilig person. Og han var glad i jenter, og allerede som guttunge så sjarmerte han jentene. Så det var et trekk på Julabo. Han ble jo gift flere ganger også. Ja, han ble gift 3 ganger, og det har jo sin historie det også. Han ble nemlig spådd av en sigøynerkvinne da han var ung, at han skulle bli verdensberømt, samt gift 3 ganger. Og det kostet henne noe sånt som 25 øre, noe sånt, og han følte da at han hadde sløst bort ganske mye penger, men dette stemte jo. Og det gjorde til at han ble en stor samler av gamle kobberkjeler, nettopp på grunn av denne historien her. Men han var ikke bare en sånn kvinnejeger, han var jo rett og slett en veldig kultivert mann. Han ser sånn ut på scenen også. Ja, han var veldig kultivert. Han hadde jo en attityd som en engelsk adelsmann, sies det. Og han pratet som en diplomat. Så han var veldig stilig og korrekt når han var på scenen. Men han var en skøyer også. Men du, Morten, han var jo ikke bare samler av damer, og man kan trekke det så langt. Han var veldig opptatt av biler, for eksempel. Ja da, og det var jo ikke noen vanlige biler. Det var jo da de aller største amerikanske bilene. Den siste bilen han hadde, den kostet jo så mye som 66 000 svenske kroner i 1959. Og han samlet jo også da på antikke møbler, på kunst. Det var jo en person som da for så vidt likte å ha det fint rundt seg. Og bakgrunnen det kunne vel være at han da var oppvokst i ganske fattige kår. Det var vel slik at man bare kunne få lov å ha sko på føttene på vinterstid. Om sommeren, der måtte man gå barbent. Vi kommer ikke utenom drømmen om Elin, Morten. Nei, det er jo en av hans kjente valser, og det er jo også en melodi det har stått strid om. Men uansett, Julabo har gjort den kjent. Og det har jo sin historie i og med at han var i Hjerpliden inne i Värmlands finnskoger i 1916 og traff da en jente som han ble forelsket i, som het Elin. Og han lovet å komme tilbake neste år, noe han også gjorde, men da var hun død av lungebetennelse. Således ble drømmen om Elin deretter laget. Thank you.
Nu tar vi bara en kort paus.